gikk han og går til byen med båten. Det var bare så vidt de rakk han. Minus 1,5. Utrolig. Det er jo steinkaldt. Ja, da blir det i hvert fall 5 grader i dag. Det er jo noe det også. Trollhasselen. Som det skal komme grønne blader på. Men de orker sikkert ikke springe ut enda. Etter kalla været. Nice og iskaldt. Og klokka er bare 7:55. Jeg er lys våken, men jeg fryser sånn at jeg bare har lyst til å springe under dynen. Sånn er det med den saken. Jeg sto opp bare for guttene som kommer seg av gårde. Jonathan har vært her i helgen, så han ble med til byen i dag. De ser den vokse ganske fort. Så kommer de der. Så kommer det noe annet der, så jeg ikke vet hva det er. Og det tror jeg er påskeliljer som kommer der. Ja. Og der oppe satt en fugl, og den føg selvfølgelig. Sunshine after rain. These things have always been the same. So why worry now? Why worry now? Why worry now? Shining red and gold.
There should be sunshine after rain.